kampen. Og det er det Olav Hansson nå må forbedre enn hvis vi skal ha noen mulighet i det hele tatt til å ta gullmedaljene fra Østerrike. Femteplass, 119,7 i første omgang. Fin oppdriftsvind nå i bakken for Olav Hansson. Så kommer han fint over, og så drar vi det opp ut. Jeg tror ikke det er langt nok, Olav Hansson, dessverre. Jeg tror ikke det er langt nok, Olav Hansson. Får 18,5 av dommeren fra Jugoslavia. 233,2. Han må vel, så vidt jeg kan se, hoppe til 113,8 uoffisielt. 113,8 er poengsummen. Totalt på felder må han ha. Så spørs det om han får det, da. Utrolig jevnt om gullmedaljen i lagkonkurransen. 96 meter på felder. Og så er det stilkarakterene som avgjør. Hva får felder? Har de greid? De har ikke greid det. Norge har vunnet gullmedalje i lagkonkurranse i hopp. Norge har vunnet gullmedalje, og her ser vi Olav Hansson og Harald Breddefor.